Og igjen da vil jeg si et varmt velkommen til 10 minutter med Sven Tommy. Og dere har sett meg mange ganger, og jeg vil gjøre som vanlig. Jeg vil bare prise Herren litt først og be om ledelse for programmet jeg skal ha. Far, jeg bare priser deg for den nåde det er å få lov å overlate alt i dine hender. Jeg ber Jesus om ordet du har gitt meg, jeg skal være levende for mine medsøsken som får høre det. Jesus, du vet jeg ønsker av hele mitt hjerte å gi deg ære og takksigelse. Så jeg bare priser deg for at jeg igjen får henvende meg til deg og be om hjelp og nåde og være et redskap for deg, Jesus. Amen, amen. Ja, jeg har slått opp Salme 118, og jeg vil lese for deg det 14. verset. Hvorfor jeg gjør det? Det har blitt en velsignelse inn i mitt liv, og den vil jeg jo dele med meg. Og her står det at Herren er min styrke og min lovsang, og han er blitt min frelse. Det ordet betyr at det mange ganger da jeg har hatt det vanskelig, og det har vært ting som har stått på, så har Herren minnet meg om dette verset, og så har jeg gått inn i takksigelse og tilbedelse og overgivelse på den måten til Herren. Og da har det blitt en løsning. Da har styrken kommet til meg, for at det nettopp er som jeg opplever det, at det å prise Herren, det blir min lovsang og min styrke. Og det har blitt en nøkkel for meg mange ganger når jeg synes det har sett vanskelig ut, og som jeg synes det har hopet opp seg, og det har vært ting som har oppstått som jeg har vanskelig for å takle. Dette deler jeg med meg, ikke for at jeg skal tre det nedover hodet på deg, eller si sånn må du gjøre, men jeg vil fortelle hvordan også jeg har erfarenhet med at i takksigelsen og tilbedelsen finnes det også befrielse og hjelp for situasjoner som oppstår. Jeg vet veldig godt, for jeg ber for masse mennesker hver eneste dag, og jeg har mange mailer, og jeg har mange som skriver til meg, og jeg får i nåde være med å be for dem og løfte dem inn for Gud, og jeg ser jo resultater og opplever at mennesker blir satt fri, og det er jeg veldig takknemlig for. Men jeg har også prøvd å undervise litt om dette, hvor viktig det er å faktisk talt gjøre på tross av situasjonen, enn at den synes det er vanskelig, men rett og slett bryte over i takksigelse, og takke for de nære tingene for eksempel. Takke for at man har mat, klær og det man har behov for å kunne leve. Selvfølgelig, jeg begynner ikke å takke for en plage som oppstår, det driver ikke med noe galt. Men jeg vet i det så har det forløst en befrielse, og plutselig så har disse tingene da som har stokket seg for meg kanskje og vært vanskelig, de har bare blitt planet ut, og det har gått videre på en herlig måte. Dette har jeg en underbar erfarenhet med, og derfor vil jeg dele det med meg som også et hjelp for deg selv. Når du kan ha det vanskelig, så på den måten kan du være med å befri deg selv. Det er veldig fint at den søker medsøsken til forbønn, og det er jo det vi er til for. For det står i Guds ord at vi skal be med og for hverandre, og det er Guds ordning. Men jeg bare nevner dette, og jeg vil bare lese verset om igjen. Du kan ta og slå det opp selv. Salme 118 og vers 14. Herren er min styrke og min lovsang, og han har blitt min frelse. Jeg vet jo det at det er jo for at han er min frelser og redningsmann, som er den som har gjort så jeg kan få lov å komme hjem til himmelen. Men jeg har også opplevd å se det da som en frelsningssituasjon i øyeblikket og i tilfellet som vanskelighetene har oppstått. Jeg har gleden av også nå å ha med meg Eva-Britt, og jeg sier til deg, har du noen gang opplevd det sånn? Ja. Det føles jo ikke sånn med en gang da, hvis det er vanskelig at du skal begynne å takke, men det er bare det at det står jo også i Jesus sier i bergprekenen at den som er nedbøyet, som er motløs altså, den skal prise Herren.
Og det er jo ikke akkurat da man kjenner at man skal prise Herren, kanskje, men man skal ikke gå på følelser. Man skal gå på det som Herrens ord sier. Mm-hmm. Og det er at du skal prise Herren da og takke, for gjennom det så får ikke den nedbøydheten, den taket i deg. Og da slipper det. Så endrer du kurs i ditt liv, og du får den kursen av takknemlighet. Og gjennom det så forløser det glede. Så Gud vet jo hva han sier når han sier sånne ting, at når du føler deg utenfor og nede, så vil Gud altså at du skal begynne å lovsynge og prise han. Det er Guds måte å få et menneske opp. Vi vet vi har for mange gudsord på akkurat dette vi nå også sier, utover det jeg leste her som en bisetning. Men jeg tenker for eksempel på, som det står Paulus, vet du, da Paulus og Silas var i fengsel, og de hadde egentlig blitt satt i fengsel for en god sak. De hadde gjort et under og vært med om et mirakel. Og i stedet for å få en hyllest og takk som de burde hatt, så blir de piska, og så kommer de i fengsel og blir kastet i det innre fangehullet. Sånt må jo vi bare takke Gud for, og det har vi ikke blitt utsatt for. Men jeg tror også vi skal ha det litt i bakhodet. Vi vet ikke hva som skjer fremover nå, for det strammer til seg for oss som vil gå sant og helt og overgitt med Gud. Så la oss også være obs på at vi kan få våre tøffe tider. Men som sagt, igjen, jeg sier ikke det her for å skape uro eller frykt, men for at en skal tenke på, man kan, som Guds ord også sier et annet sted, Paulus sier vel det i ordet når han skriver det, takk Gud under alle forhold. Jeg har bedt for spesielt en mann innen mange år egentlig, og han ringer til meg mye, og jeg ber for han, og jeg velsigner han. Og det er veldig oppmuntrende og glad for det, jeg har fin kontakt. Men en ting jeg noen ganger har tenkt litt på, og som vi har samtalt om, og det er at vi må aldri legge skylda på Gud. For det er egentlig noen mennesker som har det med det, hvis det er noen ting som går dem imot. Er Gud god, så skjer ikke det. Dere må være klar over det, at det alltid er Gud god. Han vil bare ting som er positivt for oss. Han er aldri en Gud som vil rive oss ut av sin kjærlighet, men han vil hjelpe oss. Og dette er viktig, at vi aldri lar noe bitter rot komme opp, for det er egentlig en synd vi må be Gud om tilgivelse for hvis vi har vært der. For Gud, han er full av kjærlighet, full av nåde og godhet. Ja, jeg bare ble minnet om at jeg skulle si det også. Hva sier du? Har du opplevd mennesker som har vært bittere på Gud? Ja. Det hjelper jo ikke så mye det da. For det er jo ikke Gud som regel som har skyld i det som har hendt. For går man tilbake historisk, så er det veldig ofte det at enten har man valgt det selv, eller så har andre mennesker valgt det for en. Og i begge situasjonene så var det ofte det at det var ikke Gud som ble rådspurt. Nei. Det var liksom egen vilje og det man trodde var best. Og visse ganger så har vi jo ikke oversikten når vi tar et valg, hva liksom fremover. Mm-hmm. Nei, det er så sant. Ja, jeg ser på klokka litt igjen. Ja, den stikker i vei den. Så jeg tror vi skal be litt for deg som har fått noen funderinger over det som vi har sagt nå. For vi vet at Gud er bare for deg. Og nå bare ønsker vi i Jesu navn at du skal oppleve kjærlighet ifra Jesus, men også at du skal komme inn i det selv som jeg var inne på her, med å være i takksigelse, også på tross av, som vi sier på norsk, altså om det ikke kjennes grunn for det. Så det var det Gud, vet du, viste oss. Han elsket oss, ikke på grunn av, men han elsket oss på tross av, for han hadde vel ikke noen grunn til det når vi tenker på hvordan mange ganger vi har gjort bort oss. Men han er full av kjærlighet og bare god. Og la også oss da prise Gud på tross av om vi skulle oppleve at det ikke var så lett bestandig.
Gud velsigne deg. Ha det godt.